E-post strømmer inn i Outlook. Hva kan du gjøre for å ikke drukne i e-post? I dette tipset skal du derfor få se hvordan du kan sortere e-post i Outlook raskere og smartere, så du får mer tid til overs til andre ting. Gå ikke glipp av dette trikset. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Er du lei av å bruke tid på å sortere og rydde opp i innboksen din? Vi har i et tidligere tips vist deg hvordan du kan gjøre dette på mobilen. I denne videoen skal du få se hvordan du kan sette opp Outlook på PC-en din til å gjøre sorteringen enklere og raskere enn det du gjør i dag. Det beste av alt, det er kjempeenkelt å få til selv. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Outlook. Som du kan se har jeg laget en mappe som heter «Til oppfølging». Tanken er at du raskt skal kunne sortere e-post i innboksen din ved å flytte den til en oppfølgingsmappe. Trikset er at du skal kunne spare tid ved å slippe å dra e-post manuelt over i mapper. Sortering av e-post i innboksen skal gå raskere, og du skal kun sitte igjen med e-post som du må svare på eller følge opp. Cirka midt på menylinjen i Outlook finner du hurtigtrinn. Her kan du enkelt opprette automatikk og smarte regler for hva du ønsker skal skje med e-posten din. Nå kan du starte med å lage en ny regel ved å klikke på «Opprett ny», slik som dette. I navnet på hurtigtrinnet kan du sette til «Oppfølging» eller noe annet som passer bedre for deg. Under «Handlinger» skal du finne frem og velge «Flytte til mappe», slik som dette. Nå skal du velge i hvilken mappe du ønsker å flytte e-posten til. Velg en annen mappe her nede på menyen, og herifra kan du klikke deg frem til mappen du vil plassere e-post som du vil følge opp. I neste handling skal du sette opp en kategori på e-posten. Her kan du for eksempel velge «Følg opp». Du har muligheter til å legge på flere handlinger på hurtigtrinnet. For eksempel kan du markere e-post som lest, slik som dette. Helt til slutt kan du sette opp en tastatursnarvei for å raskt kunne markere e-post. I dette tilfellet velger du for eksempel Ctrl, Shift og 1. Nå trykker du bare på fullfør, og da gjenstår det bare å teste det nye hurtigtrinnet. Her har jeg en hyggelig e-post om frukt i kantina, som jeg gjerne vil følge opp like etter denne videoen er ferdig. Nå markerer du først bare e-posten slik som dette, og klikker på til oppfølging her oppe på menylinjen. Og nesten litt magisk flyttes e-posten til oppfølgingsmappen vi laget tidligere, satt som lest og markert for oppfølging. Og enda raskere går det når du bruker hurtigtastene du akkurat satt opp. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.